Jeg så for meg at studietiden skulle bli hardt. Mye selvdisiplin og jobb. Nå klokken 2 på natten. Fy, så mye man må lese. Mindre forpliktelser at du må møte på skolen, du må gjøre leksene her. Det opp til deg selv. Nå jeg dårlig tid, så nå må jeg bare sykle på. Mye bratte læringskurver i starten for min del. Ja, studentlivet tar på. Før så kunne man liksom spise alt man ville, smøre man ville. Men nå begynner det å bety litt der. Foreldrene mine fortalte meg jo litt da. Ut av det de fortalte meg, så virket det som det var liksom mye fagstoff, men også mye festing. Nå har jeg festet telefonen her på en Voi. Det var sånn at Linjeforeningen hadde organisert en sånn liten pilsing på samfunnet i dag. Nei, vi prioriterte Dungeons & Dragons i kveld. Det nå kommer til å få så mange nye venner, og folk som faktisk kanskje tenker litt likt da, for at vi går i sommerstudie. Sykepleierstudenten skal lese til eksamen. Et tips til eksamen er at det er antall timer på skolen som teller, ikke antall lesetimer. Ikke innsats. Jeg husker det var en dame som kom bort til meg og sa at Aslak nå startet den beste tiden i livet, og så var jeg litt sånn, ja, det tar vel sikkert litt hardt i. Og nå når jeg reflekterer over det, så synes jeg egentlig på mange måter det er det. Det høres igjen veldig klisjé ut å si, men det er sykt gøy. Så det er ganske merkelig. Jeg tror faktisk aldri jeg har vært så glad. Jeg har lyst til å redde verden, for verden sliter litt nå. Det er så innedyr. Jeg er en som liker å drømme. Jeg er glad i livet, egentlig. Ja, noe som overrasker meg veldig positivt med å være student, det er jo den frihetsfølelsen du får da. For jeg har veldig formål da. Sånn at du ikke alltid virker som jeg er liksom komfortabel der jeg er akkurat i øyeblikket. Noen ganger så prioriterer jeg at andre skal ha det bra over meg selv. Det er bare sånn indre trang. Det har også vært ganske slitsomt, det skal jeg innrømme. Stille en del krav til meg selv. Det tror jeg er noe ganske mange gutter sliter litt med, men ikke tør kanskje å snakke så mye om. Kan du fortelle hva du er? Hvem jeg er? Jeg er Aslak. Jeg er 21 år og jeg kommer fra Stokmarknes i Vesterålen. Jeg studerer sosialantropologi. Det er studiet av menneske, samfunn og kultur. Hvorfor gjør mennesker de tingene de gjør? Jeg skrev bacheloren min om hvem er det som egentlig har mest skyld i klimaendringen, og hvem er det som faktisk blir påvirket. Min generasjon er kjempeopptatt av klima og klimaendringer, men vi drar fortsatt på weekendtur til England og kjøper masse cheap fashion, men siden vi selger det på Thais igjen, så går det fint, liksom. Halla. Jeg vet ikke hva jeg skal si, men ja, velkommen. Ja, her bor da jeg med Karoline og Karen, som jeg tror har rømt på rommene sine. Det har vært et veldig, veldig fint år her, så jeg er litt vemodig at jeg skal flytte. Karo har lyst til å si hei, eller? Nei? Ok, den er god. Jeg skal reise til Berkeley i California på utveksling for et år. Jeg husker jeg spurte så sykt mange om det her med utveksling og sånn, og absolutt alle var sånn, du må gjøre det. Jeg fant ikke en person som var sånn, nei, jeg hadde det ikke gøy. Mitt beste tips til folk som skal begynne å studere er, du trenger veldig mye mindre ting enn det du tror du trenger. Ja, nei, jeg skal bo på noe som heter International House. Så skal jeg bo med en annen fyr, og det blir jo interessant, tror jeg. Tidligere så var jeg veldig genert og syntes det var veldig vanskelig å bli kjent med nye folk. Spesielt det motsatte kjønn var jeg livredd frem til jeg var sånn 16-17. Men du må jo på en måte by litt på deg selv, og det er så sykt verdt det å bare være litt på og tørre å si hei og ja. Sånn. Man gruer seg ikke i det hele tatt når det skal skje, fordi at man er så klar for å flytte hjemmefra. Jeg er ganske familiekjær, så det er vel det vanskeligste. Med en gang mamma og pappa hadde dratt med flyttebilen og sånn, det er da du det hitter deg bra, og du står igjen og litt sånn. Nå ble jeg veldig selvstendig,
Man må styre hverdagen selv. Jeg har null energi, så det blir middag på Mac-en I dag. Hver torsdag pleier jeg å gjøre en ting, og det at jeg vasker hele leiligheten. Sånn som det å handle, vaske klær. Adi Petter som faktisk lyser opp rommet. Jeg husker jeg satt første natt og var bare sånn, shit, nå bor jeg ikke hjemme lenger. Akkurat nå så skal jeg på et avslutningsvors for sosialantropologi. Jeg har liksom ikke helt tenkt så mye over det, så det er egentlig litt merkelig. Siste gang jeg ser Fredrikke, en av mine beste venninner her på studiet, ja, nei, det blir jo egentlig veldig trist. Jeg tror kanskje det her 5, 7, der er 2, 3, ja, der ja. Jeg har med meg et filmcrew, bare sånn, by the way. Skål! Det er jo bare skum over hodet. Jeg er litt redd for at jeg ikke blir å møte de samme type folkene når jeg er Hvorfor ikke? Du skal jo bo på International House, og det kommer til å gå så fint. Det er jo først når jeg begynte å studere at jeg føler at jeg har funnet kanskje de litt samme folkene. Sånn så, ja, for eksempel der, liksom. Det er første gang at jeg har følt at... Men det er jo som mamma sa når jeg var ung og tenkte på venner. Det er jo på studietiden du møter dem. Det er liksom litt sånn rart, for jeg aner ikke når neste gang jeg blir å se det. Jeg vet liksom ikke om det... Men jeg mener det, du må faen meg ringe. Du må være litt på når det er I USA. Spesielt den vennegjengen jeg har nå, kommer jeg til å savne enormt mye. Må bli bedre på det når jeg flytter. Og ta vare på liksom, de relasjonene jeg har og sånn. Jeg er veldig dårlig på å ringe. Det var veldig hyggelig I går. Men jeg var litt vemodig, litt trist, litt rart. Spesielt med at det var siste gang jeg så Fredrikke. Det var trist. Trenger ikke legge skjul på det, men det var mest gøy.